Det er veldig mange situasjoner på jobb hvor en føler at en gjør en god og viktig jobb. Altså det som er viktig når folk kommer inn med dyr, og spesielt når de skal levere dem inn til operasjoner eller til utredninger, så er det jo viktig at de føler seg trygge på at dyr er godt ivaretatt. Dette ser bra ut. Dette tror jeg skal bli en grei fødsel her. Så mye av informasjonsjobben i forkant går på det å informere eier slik at det som kommer ut etter et par måneder er faktisk det vi informerte om på forhånd, og at eier har et godt bilde av det. Så jeg føler at jeg har gjort en bra jobb. Jeg må være nysgjerrig, og vi bruker faktisk mye av fritiden min og helger på kursing, og vi må faktisk til utlandet for å få faglig oppdatering. Så ligger prolapset. Skal jeg prøve å ta opp et annet oppsett for å vise det, skal vi se. Veldig bra. Så flink du er. Så går det an å lytte litt her, og da hører du på lungene. Og da er det bare på pusten her.